Og vet du, altså jeg satt på den der benken. Og jeg hadde jo ingen kunnskap om hva dette var. Det eneste jeg hadde, det var jo følelsene mine. Og du hadde aldri møtt noen andre? Aldri. Nei. Aldri. Og der satt jeg på den der benken og glante. Men hva så du etter? Ja, hva jeg så etter? Jeg så etter damer med grå spaserskjørt, holdt jeg på å si, og flate store sko. Jeg hadde lest et sted at lesbisk hadde unormalt store bein. Så jeg satt og glante etter det. Og så grå spaserdrakt. Og i etterkant har jeg jo flirt godt av det, for da må det jo være at alle andre så sånn ut, mens jeg så ut som et menneske, ikke sant? Mm. Og så kommer da en dame, eller det var litt ondt å se om det var dame eller mann. Hun hadde, ja, det var litt ondt å se, men jeg tok det for gitt at det var en dame, jeg hørte det på røsten. Men hun var veldig maskulin, kledd. Og så kom en som senere viste seg å være jurist, som var i skapet hele sitt liv. Så selv om han er outet litt sånn innimellom, så vil ikke jeg gjøre det. Veldig kjent Bergens navn. Og veldig feminin. Og jeg satt der, vet du, og de sto og kaklet der. Og så tenkte jeg, jeg følger etter dem. Altså, det gjør jeg om jeg så skal reise til, ja. Og så begynte de å gå nedover Stortingsgaten. Og jeg fulgte etter. På anstendig avstand. Og så gikk de... gikk de rett til Østbanen, eller var det da de gikk inn på originalpilsen? Nei, de gikk nok rett til Østbanen. Og jeg gikk til Østbanen, de gikk på toget, jeg gikk på toget. Og så gikk de av på Bekkelaget, og jeg gikk av på Bekkelaget. Og så gikk de ned til den roklubben, Ormsund Roklubb. Og jeg fulgte etter de og tenkte, ja, jeg vet ikke hva de skal, jeg, men det må være et eller annet. Så kommer det en dame gående, og så sier jeg, unnskyld at jeg spør, vet de hvem som holder til i, vi var jo dis, vet du, vet de hvem som holder til i Ormsund? Nei, men det er sikkert bare å banke eller ringe på døren. Og jeg ble jo så optimistisk, og ja. Og så gjorde jeg det, og så ble døren åpnet, og så presenterte jeg meg, og så ble døren smelt igjen. Og da brukte du ditt eget navn? Ja. Og det var livsfarlig, vet du.